Mange vil si at det grov vær. Noen vil si det ikke, det dårlig vær. Men kanskje det greit å få en opplevelse av all slags vær. Og jeg så glad i all slags vær. Jeg klager aldri på været. Det min holdning. Og jeg glad i det jeg opplever i all slags vær forhold. Det veldig fantastisk. Deilig. Yes, fortsatt en fin start. Og jeg gleder meg til en fin torsdag. Ha det bra.